rock and roll. Ja, det er den siste fine dagen i Merida i dag. Jeg hørte dessverre nettopp nyhetene på NRK-trollet om muslimsk terror på Manhattan. Det er forferdelig trist. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke om jeg orker å si noe. Men ser på de vanlige plansjene og serverer i Stavanger, og så klistrer jeg vel på en videoblogg til slutt, tenker jeg. En gammel en. Den siste dagen det var fint vær her. Stavanger, the most beautiful city in the world. Stavanger har jo hatt noen dager med brukende vær. Nå har temperaturen steget litt, og det betyr vel at det er slutt på solen. Ja, det blir temmelig grått. Trist. Mye regn i dag. Kan se frem til en bedre dag i morgen, men det blir bare den da. Så dere får nyte av den. Det er i hvert fall ikke kaldt på Sør-Vestlandet, men det er mye kulde i nord. Dere får ha en best mulig onsdag, uansett hvor i Norge du befinner deg. Og ja, spesielt vil jeg sende en hilsen til alle som har fødselsdag i dag. Mer om det i kaffebloggen. Hola amigos. Ja, det er en fin mandag i Merida. Nå kommer det å være rundt 30 grader i dag, og det er jo ikke så gale. Ikke det at idealtemperaturen min er en sånn 32-33 grader, men 30 grader langt på høsten, det er helt ok. Vi har tatt en tur til en balse, det Proserpina. Det ligger rett bakom horisonten. La meg se på det nå. Imagine that.